10.000 hvert fall. Ok, 10.000 vet vi. Ok, 10.000 hvert fall. Sier jeg 10.000, så er jeg i hvert fall nærmere enn ikke noe. Jeg tror ikke vi skal så mye mer enn 30.000 totalt. Hei og velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. I dag står jeg med Herman Dahl. Hallo. Norges største YouTuber. Ja, nesten. Det er lov å drømme. Lov å drømme. Vi skal lære han baklengs salto i løpet av denne økta. 3, 2, 1. Han har gjennom YouTube-videoene sine gjort inntrykk at han kan det på ski. Ikke gjør dette hjemme. Det var mange jeg så kommentarfeltet, det var mange som ikke trodde helt på det. Vi skal i hvert fall bevise at... Det skjønner jeg ikke. Nei, ikke heller. Før vi gjør det, Herman, ja. Så skal vi ha en liten... For jeg vil utfordre deg på ting, da. Ok, kult. Og hvis du ser i turnalen her, ja, så er det mye ting. Det er mye fett her, ass. Det er mye utstyr. Og det er mye utstyr her som ikke er så billig. Nei. Så det vil vi skal gjøre i den første. Vi skal gå fra apparat til apparat, og så skal du gjette pris. På diverse ting. Ah, det er fett, ass. Det ligger jeg. Ja, fordi sånn som det er mye pinner her. Mye pinner, ja. Snakker du om pinner? Ja, noen kaller det vel det også. Du er så søt. Fortell mer om disse pinnene. Det er mye pinner, og jeg føler de pinnene... Jeg vet ikke, jeg føler de er jævlig dyre. Ja, men det får vi... Det finner for du da. Du, hvis du er for langt unna, ja, så kommer du til å bygge opp en liten straff. Ok. Fordi det er ikke bare lek og moro her. Nei, det er det ikke, det er det ikke. Men jeg tenker at hvis du bommer med under 25%, så enten om du går 25% for lat eller 25% for høyt, ja, så skal du få 5 push-ups per gang. Oi. Ja. Og det, vi skal gå gjennom en del ting. Ok, ja, shit, da blir det en del push-ups. Jeg er faktisk ganske glad i push-ups. Ja, det er bra. Så, men vi får se hvordan det går. Kose oss med å lage det her, og jeg tror mange der hjemme også, som turner også, ikke aner hva det koster. Men jeg ser, jeg fortsatt vil bare sette i gang. Fett. Første objekt jeg vil du skal gjette prisen på er en magnesiumklump. Tars og sånn, og så, ja. Oi. Og det skal hindre svetting fra hendene, sånn at du får bra tak. Hva er forskjellen på det her og mel, for eksempel? Godt spørsmål. Det er godt. Jeg vet det er en stor forskjell. Du kan kjenne på vekten. Oi, det var lett da. Mm. Tror du det her er en klump oppi her? Ja. Da tenker jeg at det er 100 kroner. 99 kroner, faktisk. 99 kroner? 99,90. Ja. Altså, som jeg sa, det er en stor variasjon. På apoteket så koster det 150 kroner. Ok. Men, når man kjøper det i stor kvanta, ja, så koster det 18 kroner. Woo! Så dette her var et testforsøk. What? Nå vet du omtrent hva greiene vi bruker på hendene koster. Ja, shit. Forsøk. Så man blir skammet på apoteket. Mm. Men hvis du kjøper sportstegn på apoteket også, så blir du også skammet. Skammet. Så ikke kjøp apoteket. Nei. Det neste du skal gjette prisen på er dette. Det er noen håndskranker. Ok, du kan brukes få... det til da? Nei, det er det jeg vil du skal vise oss. Ok. Hva tror du det brukes til? Jeg tror det er til å stå på hendene. Ja, det er blant annet. Ellers så er det til sånn der. Det klarer jeg ikke. Ja. Men det er helt riktig. Ja, sånn? Mm. Ja, er det det? Og å stå på hendene. Og stå på hendene, så kan man gå fra der til der. Ok, nå er det jo begge. Ja, det her ser ut som man kunne lagd i sløyden. Ja. Det ser litt hjemmelagd ut. Det er det, ja. Men det er jo koselig, herregud. Men jeg tror ikke de her er kjøpt. Eller er det frekt? Jeg tror de er kjøpt, men de er litt gamle. Ja, ok, greit. Nei, sorry til den. Fordi det her er noe man kanskje bare kjøper en gang, så er du ferdig med det. Mm. Og for at det skal være et marked for det, 250 kroner. Ja, 325. Det neste som er bort her, yes. Det neste her er dameskranke. Som du ser så er holmene, som det heter. Du kalte det pinner i introen. Ja, pinner, ja. Det er mye pinner. Man over til de. De hopper frem og tilbake og de gjør salt. De er ganske syke, for eksempel. Wow. Her skal du få et lite tips. Ja. En sånn her.
Holmen, ja. Koster 5000. 5000, ok, takk for tipset. Det er to sikker. 10.000 i hvert fall. Ok, 10.000 vet vi. Ok, 10.000 i hvert fall. Sier jeg 10.000, så er jeg i hvert fall nærmere enn ikke noe. Mass! Quick mass! Jeg tror ikke vi skal så mye mer enn 30.000 totalt. For stativ da, og ikke matter og sånn. Ja. 46.000. Ja. Gratulerer, Ida Madsen er vinneren av forrige ukes video, og i denne nye videoen så kan man vinne denne genseren. Også Norge merch. Og det jeg vil dere skal gjøre for å delta er å gjette prisen på denne statuen. Den som kommer nærmest får tilsendt denne. Lykke til! Tenkstang. Ok. Dette er et apparat bare gutta bruker. Sjekk hva du... Tenk om kvalitet og bouncen, kan du kjenne det på... Åja, shit, wow! Og da er det den friksjonen med magnesium med. Ja, da får du bra takk. Ja, ok. En pull-up. Kamera. Nei! Ok, men den brekker jo ikke da, det var det jeg testet, ikke en pull-up. De som produserer det her, må jo på et eller annet vis tjener penger av det, og jeg tror ikke det er sånn, til sånne apparater, så er ikke det her som man har i stua, liksom. Nei. Det er som man har på turnaller. Det stemmer. Så da tror jeg det er dyrere av den grunn. Jeg tror vi holder oss over 50. Ok, vent da. Jeg prøver å fiske litt ansikt uttrykk. Vi holder oss under 50. Jeg tror vi er på... 25.000. 26.000. Ai, ai, ai! Dette er jo bare stanga, og i en konkurranse så trenger man mer. Man trenger matter. Denne matta her skal du gjette prisen på. Ja. Og jeg bare sier at man trenger 6 sånne for en sånn. Det er ikke så mye sprett i den, det gir jeg trekk for. Nei, denne skal dempe da. Åh, den skal dempe, ja, ok, ja, ok. Her tror jeg vi holder oss under 10.000. Hvis ikke jeg hadde sett det på, hadde det blitt veldig dyrt. Jeg tror vi er på 7.500. En sånn matte koster 20.000. Oi, så kjedelig det setter på her. 20 ganger 6, 100 års... Nei. 20 ganger 6, 120. Ja, det er 120. 120.000. Quick mass! 120.000. Det er 150.000 som vi ser på her da. Ja. Quick mass! Men i tillegg, så trenger vi to sånne her. Ok, ja. Så det er ikke ferdig. Oi. Vi trenger to sånne her, som heter psykomatter. Så de her skal også dempe. Kunne jeg gå for at den her er ganske fort? Ja. 5.000. Jeg tror det er 7.500. Oh. 165.000 for en svingstang konkurranse. Det er sjukt, ass. Bøylesten her, det er også et gutteapparat. Gutteapparat. Okay. Denne her vil at du skal gjette prisen på også bare stativet. Ekte ku. Det er ekte ku. Det er ekte ku, ekte skinn. Hva er rundt her? Tre. Hva er det man gjør da? Det må hoppe opp sånn, og så snurrer man liksom rundt og får foten over og... Ja, ok. Ja, sånn er det. Ja. Ok. Ja, ja. 35.000. Jeg imponerer det. 32.000. Det er en bom. Den er 10 cm bred. Ja. Og omtrent 5 meter lang. Omtrent 5 meter lang, ja. Dette er det bare jenter som gjør. Heldigvis for oss gutta. Jeg har prøvd det i en video. Ja! Det var bra! Yeah, hit it!
med testikler så gjør det vondt. Med testikler så anbefales ikke. Ja, det kan jeg se på meg. Mm. Det her også er skinn igjen, er vi ikke? Skinn i den her? Ja. Det her lukter mer sånn geit da. Så kanskje det er kul. Jeg er enig, det lukter... Mye føtter som har vært på den her. Er litt nasty også. Det har vært så mange føtter på den her, og så står vi sånn. Med tanke på størrelse, så vil jeg tro... Igjen så må jeg sammenligne, den var 32 000. Jeg tror vi er liksom over der igjen da. Tror jeg vi er på 80 000. Vet du hva? Du er god altså, det er 60 000. Ok. Det siste apparatet vi har i turen, som også er både for jenter og gutter. Det eneste forskjellet er at jentene har en koreografi og en musikk som de danser til. Ok. Det er ikke guttene. Nei. Vi er roboter som løper om tilbake. Ok. Og det heter et frittsongulv. Prøv å hoppe litt på det. Ja, den... Spretter litt. Spretter litt, ja. Time den der stussen. Og jeg kan røpe at det er det dyreste apparatet. La oss ta en liten kikk på hva som er under. Ja, gjerne. Og det har gått fra å være sånne skumting, til at det faktisk er fjærer. Oi. Og en drikkeflaske også? Og en drikkeflaske er der, da. Det er ekstra spredt. Litt ekstra spredt der. Det er det dyreste i dag. Det er det dyreste i dag. Tror vi er på 600 000. Jeg kan si at prisen på en sånn her, og igjen så avhenger det av merke og alt sånt, men gjennomsnittsprisen på et speedgulv er en halv million. 500 000. Ok, jeg hadde lyst til å si det. Dette synes jeg var veldig gøy. Ja, wow, dette var dritgøy. Og nå har jeg brukt den første timen i turnalen her på å ikke turne, men på å lære om turnapparatene. Derfor skal vi i runde 2 og i video som kommer veldig snart vise, eller så skal Herman faktisk bruke apparaten litt. Og i tid skal vi lære deg backflip. Og dere skal lære meg backflip, det kan jeg jo. Tusen takk for at dere så på. Husk at i neste video så skal jo Herman turne. Få med deg det. Hvor mange er det på? 5. 5. 6. Husk å like og abonner. Så ses vi i neste video.